Da vil jeg ønske velkommen og trygg og ro på Stange. Dette her vi altså en bedrift som eksistert nå I ja, snart 45 år. Og vi jo ganske godt kjent I nærområdet her. Og vi har jo gode, gamle oppskrifter på alt vi driver med. De jo fra vi startet opp da, for 40 år siden. Vi jo kjent for å ha norsk rippe. Nå det blitt litt tysk I år, men fortsatt kjører vi fortsatt på litt norsk. Vi har mye ferdiglaget mat. Vi lager våre egne karbonader og steker dem her med ordentlige råvarer. Vi har ikke noe gluten I matvarene våre, så det jo veldig fint for dem som allergiske. Ja, nå skal vi fortelle litt om tilberedning av ribbe og slik, og da må vi få ekspertise her til å forklare det, for det ikke mitt område, så da får Natalie få lov til å fortelle litt om det. Det vel litt mer mitt område. Ribba, ja. Hvis man har den frøsen, så tar man opp den I to dager før den skal stekes. Dagen før man skal steke den, så krydrer man med salt og pepper og ruter den. La den ligge I plastikk. Dagen da man skal steke den, så tar man og legger en balmfolie I stekepanna. Og så legger man ribba oppå, og så har man I vann. Dekker til med folie og lar den da dampe I 20 minutter. Vi damper den på 190 grader I 20 minutter. Etter de 20 minuttene så tar du av folie, og så ettersteker du I 2-3 timer, alt etter på størrelse på ribba. De siste minutter, hvis du ikke synes solen sprø nok, så kjører du på overvarme eller grillfunksjon I noen få minutter, men da må du passe på ribba. Ikke gå fra, sitt og se på den. Ellers kan det bli brent ribbe. Ja, da ønsker vi på Trygve Brovold alle I hele Stange kommune en riktig god jul og et godt nytt år. Håper dere får alt dere ønsker dere I jula.